Ally er en veldig spesiell kano som har vært produsert av Bergans i mange år, og sånn sett så har det blitt egentlig et tradisjonsrikt produkt. Det som er veldig spesielt med kanoen, det er at den kan pakke sammen, lagres i en pakksekk under sengen din, i boden. Og den er veldig lett å transportere i biler, på fly, på busser, og på selvfølgelig småfly, for det kan jo være interessant hvis man skal reise på ekspedisjoner i fjerntliggende strøk. Jeg har utfordret Per Christian Pedersen, som er en veldig dreven elvepadler, til å bli med og se hva den er god for. Denne modellen som heter DR 16,5, den har veldig mye spring. Det vil si at den egentlig ser ut som en banan. Og det gjør at den er mye lettere å svinge, og sånn sett mye lettere å manøvrere. En fin detalj, det er disse setene som legger til rett for at man kan sitte med knærne ned i bunnen av båten. Noe som gjør at man får tyngdepunktet ned i båten, og at man blir egentlig en bedre padler. På turen i dag så kom vi til en ganske stor foss, og først da vi så den så var begge i tvil om var dette gjennomførbart egentlig. Men så valgte vi å se litt grundigere, og begynte etter hvert å se deler av en linje, og etter hvert så vi at den linjen var komplett.